Ja, folkens, skal vi ha en liten inspeksjon. Få denne her i posten i, for en som heter Magnus. Jeg skal teste den ut. Jeg har ikke kommet så langt enda. Men jeg tenkte vi skulle ta en liten titt på hva som faktisk i denne pakken. Det inspeksjonskamera. Bittelite et som trådløst. Jeg har en kabellengde på 3 meter. Og det står her at den har forstørrelsesglass, vinklet speil og en krok. Nå har jeg hatt oppe den her og laddet den og gått gjennom alle tingene som egentlig er der. Forstørrelsesglass er det ikke der. Det er en magnet på en pinne. Vinklet speil er det. Kroken er der. Og se på baksiden her. Her er spesifikasjonene på den. Du kan både filme og ta bilder ut av den med denne. Du ser den fungerer både på iOS og Android. Du kan kolla den til en PC eller Mac. Står det nå. Den har justerbar. Du kan se på lyset, og så har du 3 innstillinger på lysstyrken på det. Skal vi se. Dette blir bare kjapp gjennomgang egentlig før jeg har sett noe større testing på det. Selve eska virker egentlig veldig robust. Har skumgummi. Tar det til en slag. Røker ut alt som er oppi her. Veldig kjekt nettinglomma for å ha ting og tangene oppi. Kan ta med det ekstra. Nå har vi brukermanual. Du trenger en egen app. Så nå laster den på telefon. Du kan koble den til iPad nå. Det har jeg for gammel iPad. Det fikk ikke jeg teste. Men den funker på telefon, så det greit. Norsk bruker det ledning. Det hurtigere. Svensk, dansk, engelsk, finsk og polsk. AB1100, hovedenhet med batteri og senderen. Det er litt og lommelett på den her også. Hvis du trenger lite lys i nøden. Så. Der har vi enheten. Her er vel koblingen til mellom PC og Mac, i svarten det. Her er ladeledningen. Ikke lang. Jeg har brukt en annen kabel, så lenge du har en sånn. Liten plugg. Mini, eller mikro, USB, hva det heter. Har ikke helt oversikt. Gummi, etui med sugekopp. Så går det mye der. Det kan kanskje være greit å ha. I tilfelle du skulle miste den i gulvet eller et eller annet. Så. For denne er bare plastikk. Og så blir den litt mer beskyttet i forhold til vann. Oi, slår den pinene på. Fort gjort, kom bort i knappen. Nok en gang. Det var ikke det enkleste. Trøskene i helsike. Får ikke av igjen. Da får vi gjøre sånn.
gidder ikke det der akkurat nå. Ikke den. Her det ekstra stasje. Vinklet speil. Liten krok. Så det ikke store kroken, jeg vet ikke hva du kan feske opp med den. Står på tegningen på instruksjonen at du kan ta opp nøkkelhank. Kanskje det fungerer. Jeg hadde ikke nøkler på meg. Det en veldig liten ring. Går på, hva er det, femmernøkkel? Ja, magnet. Ikke den største her i verden. Den er ikke lint, den er bare puttet ned der, så blir den holdt fast. Her er det feste for å sette over kamera. Det jeg fant ut, det var det at de her gjøre sånn. Så går vi inn over der. Sånn. Det er litt mikk-makk. Så skal man velge en av de holdene som vi har her. Få holde den på plass. Synes det var ikke noe superbra. Fyker bare ut derifra hele tiden, egentlig. Ikke holde den helt fast oppi der. Jævlig dårlig lys her. Ikke det nærmeste, men det går til slutt. Så trør vi den hetta over slaget for å presse den på plass. Da fungerer det sånn. Så bare dreier ned, så fyker den ut. Kroken og magneten var lett i forhold til å få festet det speilet på. Det var et mareritt, egentlig. Ser litt nøtta i det speilet, faktisk. Å få vinkel på det. I motsetning til magnet og den kroken. Litt kaffe må man ha. Det er egentlig ikke så mye å si om det her enda. Innkobling av kamera der. Det er jo bare samplugg. Kommer vel den til, så blir hele styrt fra wifi-en som blir koblet på telefonen. Her er det oppladding ut av batteriet. Ok, kobler inn her. Den er egentlig superenkel å bruke den her. Trykker en gang på. Indikerer at det er blått lys er med at det er en påslått. Grønt lys oppe med kabelen der indikerer at wifi-en er aktivisert. Den kommer på med en gang, egentlig. Så går du bare inn på telefonen på innstillingen. Trykker på wifi-tilkobling. Finn den, og den vil komme opp som endoskop.
Det er noen nummer og bokstaver. Velger den, kobler den til. Går du ut derifra, og så går du inn på appen. Der kan du justere hvordan bildestørrelse, altså oppløsninger på kamera som du tar opp eller tar bilder ut med. Og det blir lagret inne på den der, så du kan egentlig sende det på e-post, inspisere det etterpå på en større skjerm eller hva du måtte ønske. Fram på. Hold inne knappen så kommer lyset på. Hold inn igjen, slå av lyset. To trykk på knappen for å slå den av. Jeg kunne jo se om jeg fikk på lyset på kameraet. Ja, det funker. Går blant til så har du lysstyring her. Veldig simpel boks egentlig. Det er rett og slett en regulator inni der. Som leverer et signal til lyset, for å justere lyset. Du kan ha det helt av. Ta den litt, så kommer lyset på. Så vrir du bare på den, så blir det sterkere og sterkere. Det er ikke sånn supersterkt lys, men når du går inn i kriker og kroker med den her, så er det faktisk nok lys. For det er jo tross alt at det er helt mørkt der du skal infisere. Det er jo lysene i koppen. Vises veldig bra på telefonkamera. Men det er for så vidt nok lys, egentlig. Og her har, hva det står, fokus lengde er fra 4 til 6 sankt. Så distansen fra linsa og til han klarer å fokusere, kommer det innenfor fokuslinje, så blir det uklart, men du ser hva det er for noe du holder på med. Men hvis du klarer å holde deg innenfor det, så er det helt klart. Hva mer vet jeg egentlig ikke å se om det her, for jeg har fått testet den. Jeg har bare vært i stua og koblet til og ordnet en klar til den. Så får vi se. Det står at det skal være IP67, støv og vanntett. Så det får tiden vise. IP67. Han sender lengde alltid fra 5 til 30 meter. Så det er veldig relativt da. Vi får teste og se. Jeg ser potensialet i den faktisk. Bruker den som inspeksjon ombord i båten for trange plasser. Selvfølgelig. Det er ikke for ingenting han er så liten som han er. Kan jeg se sånn kjapt dimensjon på den. 8 millimeter. Selve kamerahuset er jo kamer. 5 sankt. Og hele kabellengden frem til boksen
sånn litt fra den her. Jeg har en veier i seg, så du kan bøye den. Han er stiv nok til at du kan trøske den og gå gjennom et rør eller noe sånt. Så du har eneste vinklinger når du kommer der. Kommer til en bøy for eksempel i et rør, så skal du eventuelt oppover. Så når den treffer kanten, så er det spørsmålet. Hvor lett er det å få ført den oppover? Klart at den er 5 cent. Det er ikke så mange tynne rør du klarer å komme gjennom bøyen. Bjørna. Jeg ser ikke folk som vet mye bedre enn meg. Sånn sett. Det her har jeg faktisk, jeg laget et lite merke her oppe. Det vises veldig dårlig, for jeg tok et svart ut av alle ting. Markør, for det er to sånne sølvstriper her, så jeg markerte bare rett over dem. Bare for å se, hva er det som er opp? Så vet jeg hvis det er en plass jeg må holde med, rett veien opp hele tiden, jeg føler meg inn i en plass. Så vet jeg at det der indikerer opp. Jeg tror jeg skal bruke en hvit markeringspenn som jeg bruker på bildekken for å markere bedre. For det vil ikke ha noe virkning på selve kameraet. Så sånn er det. Skal vi bare se. Time will show. Så blir det nok å legge ut en ny film om hvordan det fungerer, rett og slett. Om å holde mål til den vanntattheten blant annet som jeg er ute etter. Jeg ser det i hvert fall i båtsammenheng å komme til alle de kriker og krokene rundt motoren. Inspisere på et ordentlig vis, i stedet for å ligge der på 7:30 over motoren, så skal du prøve enten å finne noe, eller i hvert fall inspisere eventuelt lekkasje, eller hva det måtte være nedi der. Finne et hold til at du skal føre gjennom en kamera eller ledning, et eller annet, så tror jeg den vil komme godt til nytte, for så vidt. Så må jeg inspisere gjennomgangshålene på forut vannet fra dekk og se at det alt er åpent. Inspisere for sprekket. Det tror jeg er lurt. Sånn teoretisk sett. Så vi får se. Til neste film så snakkes vi da.